Jeg tror vi trenger å skjønne den tiden vi er inne i. Og nå til slutt. I Matteus 25 så står det der i vers 13, våg derfor. Hvorfor det? Dere kjenner ikke dagen eller timen. Og så skal jeg ta deg med til 1. Korinterne, det 16. kapittel, og så skal du få fire slags søvn nå i endetiden. 1. Korinterne 16, vers 13. I det ene verset så sier han slik, 1. Korinterne 16, 13, våg, sier han, stå fast i troen, vær mandige, vær sterke. Hva taler det om? Det første, våg. Det taler om synden og dødens søvn. Stå fast i troen. Hva taler det om? Lunkenhetens søvn. Det er lett å komme inn i lunkenhet. Men stå fast i troen. Det var troen som djevelen ville sikte hos Peter. Men Jesus sa, jeg bar for deg. Det tredje, vær mandig. Hva går det på? Det er ruselsens søvn. At du tør stå rakrygget i denne tid, når de forskjellige vindene blåser, så er du mandig, og du står der som en vekter på muren med dine bønner og med dine forbønner. Og så sier han det siste, vær sterke. Hva taler det om? Midnattens søvn. Og det er den vi er inne i nå. Er du klar over at søvn og drøm, det hører nøye sammen? Søvn og drøm hører nøye sammen. Den som sover, han spiser ikke. Så hvis ikke du åpner Bibelen og tar til deg, og har dine stille stunder, da er du kommet inn i søvnen. Og da lyder det, våkn opp, våk, for vi kjenner ikke dagen eller timen. Når vi ser hva som skjer i dag i Midtøsten, når vi ser det etiske og moralske forfallet også i vårt eget land, når vi ser de mange tegn som går i oppfyllelse rett for våre øyne, da sier Paulus til romerne i 13, da vi kjenner tiden, må vi våkne opp av søvnet, for frelsen er nærmere nå enn den gang vi kom til troen. Vet du hva vi trenger? Vi trenger et væromslag over vår nasjon. Og vet du hva? Det må begynne med oss, vi som er frelst. At vi kjenner nøden og roper, begynn med meg.